Lån og alle de tingene dere har, som dere må bruke penger på og kaste penger ut av vinduet på. Husk, aldri ha et billig lån. Billig lån er for chickens, bare for svisker som ikke klarer å betale dyre lån. Og hvis du ikke klarer å betale dyre lån, drit i det. Ta heller et nytt lån og bruk de pengene på noe helt annet enn å betale lånet ditt. Det sånn det i dette forbrukersamfunnet, og det mye morsommere med mye gjeld enn med lite penger. Mine damer og herrer, følg med Alex i det store forbrukersamfunnet med alle sine tatueringer og sin nydelige hundeisbiter. Det må i hvert fall ha. Det må ha. Det lite kult med handler. Thank you! Da jeg bare... Kan jeg tvile deg da? Hvor grønne planter? Kom an, så ser vi om det noe. Selger dere lyng? Kan du bare ta og fylle opp handlekurven min med en par større sånne? Alex glad i kapitalen. Alex glad i penger. Alex har ingenting til overs for fattige, utenom når de fattige der lider. Det vet jeg ikke. Du finner den. Han står borte der. Og så går vi her. Se på meg. Oh, carrying a lot of weight. Hvis du gjør sånn, sett den der ned der, du. Får du lurt dem oppi der? Så ned der, ja. Ned. Pass på nå, så ikke ødelegger noe. Ja, men drit i det, så jeg skal ha den for deg. Ja, du tror prisen betyr noe, du. Du lever i de gamle åttegårdene. Damer og herrer, ikke... Kameramenn som alltid må putte meg ut av fokus, er det verste jeg vet. Prøv denne her. Denne her er mye bedre. Prøv denne her. Prøv den. Det sånn fjæring i denne, jo. Ja, det sånn at hvis du setter deg inn, så får du fin rygg og fin benbalanse. Ja, nettopp det. Jeg trenger en sånn snart igjen nå. Ja, men jeg trenger en nå, jeg også. Du får sette deg ned, da. Som det mannestol, da. Ja, det mannestol. Ja, det mannestol. Men kvinner får jo lov å låne mannestol, da. Det kan jo være konestol. Ja, konestol og mannestol på en gang. Men jeg tror du kan, hvis du spør pent, så kan du gi en tusenlapp mer for den er verdt. Min gravide kone. Har du sett min gravide kone? Pen dame du har, da. Ja, veldig pen. Jeg er min egen sjef, jeg. Ja, det er det. Også din kones sjef. Ja. Nei. Stopp litt. Det er en kjenning, en nabo. Han er 20 år yngre enn meg, så nå vet dere det. Du prøvde å lure på deg, hun. Hva gjorde du nå? Skal du døtte kameraet inn i skoene med? Kan jeg få hjelp av du, IKEA-mannen? Sånn er det. Du får til og med en trillemann. Se bak meg og mitt teppe nå. Jeg skal gjerne ha pakket inn hver lille del. Jeg er som en julepresang. My lovely IKEA-woman. Det var veldig flotte fingrene. De jobber mye hele dagen, så de blir veldig, veldig feminine. Full av estrogen. Skal vi se. Til, hva heter du? IKEA. Kan jeg ta ut 40 000 kroner? Takk. Jeg ligger rett i akkurat. Så skal jeg litt cash. Drit i det. For Kjell Inge Røkke, han er Kjell Inge Røkke. Men jeg er Alex, vi er veldig gode venner, og du har veldig vakre øyne. Bare gi meg pengene tilbake.